Øving 2. Oppgave 5. Disjunkte begivenheter. Tegn et Venn-diagram som illustrerer at begivenhetene A og B er disjunkte. Så la oss starte med det i oppgave A. Disjunkte. Og vi tegner et utfallsrom, sånn som dette, et rektangel. Det at de er disjunkte, det betyr at de ikke overlapper. Slik at her, når vi skal nå tegne to begivenheter som er disjunkte og som ikke overlapper, så må vi tegne dem på denne måten, der for eksempel dette er A og dette er B. Så det vi kan skrive her, som en kommentar, som ikke er nødvendig egentlig, for det at vi ble bare spurt om å tegne Venn-diagrammet. Men for vår egen del, så kan vi huske på det at det her er det samme som A og B, ikke overlappe, det betyr at det her er en tomme mengde. Tomme mengde. Så hvis vi vil skrive det her med ord da, disjunkthet, så betyr det at A og B aldri inntreffer samtidig. A og B aldri inntreffer samtidig. Og det at A og B aldri inntreffer samtidig, det illustrerer vi ved at de ovale begivenhetene A og B ikke overlapper. Oppgave B. La A og B være to begivenheter hvor sannsynligheten for A er 0,6 og begivenheten for B er 0,5. Kan begivenheten være disjunkte? Begrunn svaret ved en kort regning. Så på samme måte som vi tidligere hadde en test for uavhengighet, så la oss gå tilbake igjen og se på den tabellen som vi laget sammen, om vi kan finne en formel som også har en tilsvarende test for disjunkthet. Og her ser vi at den spesielle addisjonssetningen, den sier at hvis og bare hvis A og B er disjunkte, så gjelder dette. Det betyr at dersom de skulle være det, disjunkte A og B, så må dette være oppfylt. Så la oss derfor bruke den spesielle addisjonssetningen. Bruker spesielle addisjonssetning. Og som sier det at eller sannsynligheten A eller B, dersom de er disjunkte, dersom disjunkt, så er det samme som summen av de ubetingede sannsynlighetene. Så la oss da sette inn for P av A som er 0,6, og P av B som er 0,5. Og det her er enkel hoderegning som blir 1,1, en strek foran og en strek bak. Med andre ord, at det her sier at og-sannsynligheten er 1,1, men dette er jo en ulovlig verdi. Så det betyr at forutsetningen for dette skal gjelde ikke kan være oppfylt. Altså, denne forutsetningen ikke er oppfylt, så da er den ikke disjunkt. Så det her, ulovlig verdi. Så det her impliserer at A og B er ikke disjunkte.